Ja, mikrobit steinsakspapir, det ligger her. Og det skal vi da overføre til mikrobit. Men før vi kan gjøre det, så må vi koble ledningen til mikrobiten. Da hører du en lyd. Sånn. Så tar vi og kopierer det her. Går ned hit. Trykk på mikrobit. Og så... Overført. Så skal jeg bytte til webkamera og så vise hvordan det virker. Ok, her har vi mikrobitkortet. Vi tar ut ledningen og så skrur vi på strømmen. Og ingenting skjer jo før du rister kortet. Og da ser du at det står 3, 0, 1, 4. Så programmet virker helt fint.